Ved 65-1, 2640 meter distansen, Hotanaldo News og Elvisa Billas Ferritale ved strøket. Vi er i gang med V651, Aksel Vik sitt løp. Når det er en skikkelig superb 2, Darcy Classic kjører omføringen. Stykke ned til de andre, anføres av 3, Made for Night, som utenfor seg 4, L'Orage. Lenger ut 4, King of War sammen galopperer. Galopp ledde også for nummer 9, Bingo. Galopp også 10, Spirit Lady. I den første svingen så har vi nummer 2, Darcy Classic i føringen. En skikkelig superb har galoppert. Han neste 3, Made for Night, er et virre L'Orage. Har vi 5, Delamain, så har vi 7, Next Love. Stykke ned til nummer 9, Bingo, sammen med nummer 1, skikkelig superb. Første 5 meter, 22-5. To runder fremme av Olje Akselvik sitt løp, så har vi nummer 2, Darcy Classic. Der fremme, 4, L'Orage, opp utvendig, bak disse 3, Made for Night. Deretter han utvendig, 7, Next Love. Stykke til 9, Bingo, stykke til nummer 1, skikkelig superb. Deretter har vi 10 Spirit Lady, stykke til 6 King Amor. Galopp har vært på 5, del av meg. Galopperer også nummer 3, Made for Night. 4 L'Orage, Next Low, da de to første. Deretter nummer 2, Darcy Classic. Noen lengder til 9 Bingo, stykke til 3, Made for Night. Første 1000 åpner 4 L'Orage etter 18-9. 10 Spirit Lady galopperer på ny. Stor strekk i feltet med 4 L'Orage 1500 fra mål. 7 Next Love er utvendig fortsatt bak disse. Nummer 2 Darcy Classic. Ditt hold til fjerdesten i Bingo. 9-20 til 3 Made for Night, som har lengten til en skikkelig superb. Så er stykket 1 til 6 King of War. 10 Spirit nummer 5 del av meg. Det kjøres litt mellom de to første, Bo Vestgaard, Dommer på staner, nummer 4, L'Orage, 7, Next Love. Nærmer oss runden igjen til mål, fortsatt med nummer 4, L'Orage i føringen. 7, Next Love er utvendig, 2, Darcy Classic er bak disse. 30 meter nå til nummer 9, Bingo. Så er stykket til 3, Made for Night, der er 3, en skikkelig superb, 6, King of War, 5, Del av meg. Spirit Lydia disket. Vi har 800 meter igjen til mål. Stark med 4 L'Orage, 7 Next Love. Deretter 2 Darcy Classic. Deretter 9 Bingo som nærmer seg de 3 første. Fortsatt langt ned til 5 testen som er 3 Made for Night. Deretter 1 Skikki Superb, 6 King of War, 5 del av meg. Ny kjøring av 7 Next Love. Trykker på 4 L'Orage. Vi har 600 meter igjen til mål. 2 Darcy Classic, 9 Bingo de neste. Vi har 500 meter igjen til mål nå med 4 L'Orage og nummer 7 Next Love som de to er fremste. 500 meter nå etter 90. Inn på den siste svingen. 4 L'Orage stikker til seg en lengde til 7 Next Love. Deretter 2 Darcy Classic fortsatt langt ned til nummer 9 Bingo. Så går stykket til 1 Skikki Superb. Innenfor den 3 Made for Night. Ut mot oppløpet så har 4 L'Orage fått noen lengder ned til 7 Next Love. 2 Darcy Classic deretter nummer 9 Bingo. Uri opplevde på tidlig på det med 4 L'Orage som har røket vårt franget til 7 Next Love som kjemper om andre med nummer 2 Darcy Classic. På Vestegård har en overleggende sak er mye bedre enn han var på Bjerke sist. Nummer 4 L'Orage som faktisk tar sin aller første. 4 L'Orage. På Vestegård vinner foran 2 Darcy Classic. Tredje 7 Next Love.